Hvordan undervisningen skal legges opp i høst pga. korona, det er det litt vanskelig å svare på, fordi det er opp til hvert enkelt institutt hvordan man ønsker å legge opp undervisningen. Så det kan nok variere litt fra fag til fag, og også avhengig av hvilket institutt man skal ta fag på. Men UiO følger jo til enhver tid de rådene og retningslinjene fra Folkehelseinstituttet, så det lureste man gjør er nok å sjekke emnesidene for de fagene man skal ta jevnlig frem mot studiestart, og der får man informasjon om undervisningen skal foregå på nettet, på campus, eller om det er en kombinasjon.